alltid vil være hos deg, selv når jeg er borte. Jeg tror Tilly trenger en oppmuntring etter straffen i dag. Jeg drar bort på dyngen for å se om jeg finner noe til henne. Blir du med? Ja, la oss dra. Se her. Fokken er løs. Hva er det den henger fast i? Hun minnet meg om en fast tro, sier. Jeg kan ikke forstå hvem som drepte henne. Så alle var glad i Serine. Men hvorfor tror du at hun ble drept? Vet du noe? Selvfølgelig ble hun drept. Gråter du, Tilly? Jeg er redd for at nattmannen skal ta meg siden jeg er minst. Nei, du lille venn. Nattmannen, han er bare en fattig mann som gjør jobben sin. I kveld utgår eksorseringen fordi noen har brutt reglementet om å straffes. I regel for husorden står det, som dere vet, at ingen forlater manufakturhusets område uten tillatelse. Du vil vel ikke at dette vakre håret skal bli dårlig vann? Stans dette med en eneste gang! Hvordan våger du? Dette er en intern avstraffelse, og du har intet her å bedrive! Jeg vet når en dømt har fått nok.